For tre år siden satt han på gutterommet og laget musikk. Nå flyr Kygo privatjet mellom huset han leier I LA og spiller jobbene. Vi møter han I Las Vegas der han spiller for 8000 publikummere I slengen på et av de største hotellene. Det et annet liv da, det det. Men altså, jeg trives veldig godt. Jeg har det gøy, jeg kan fokusere på det jeg elsker å gjøre, og det musikk, så jeg klarer det ikke. Du den samme som du var for tre år siden? Ja, det ikke jeg tvil om at jeg. Altså, nå har jeg altså, mange gode venner hjemme som jeg tar med meg på show så ofte som mulig, og jeg tror at hvis du hadde spurt dem, så hadde de sagt det samme, at jeg har ikke forandret meg. Det 2-3 år siden han slo gjennom I Norge. Men nå det I ferd med å løsne I resten av verden. Kygo har ligget flere uker på topp 10 på Billboard-listen, noe nesten ingen nordmenn har klart før han. At millionene strømmer inn, tenker han ikke så mye på. Altså, penger har aldri drevet meg på noen som helst måte. Jeg lagde musikk, spillet piano siden jeg var 6 år gammel og lagde musikk I 7-8 år uten at jeg tjente penger på det I det hele tatt. Så. Det sånn at du sjekker nettbanken hver morgen, eller det sånn at du ikke har peiling I det hele tatt? Nei, jeg har egentlig veldig lite peiling. Også på sosiale medier må han telle millioner I form av følgere og fans. På Facebook nå, så jeg tror jeg oppe I 2,3 eller noe. Jeg får ikke opp sånn notifications hver gang noen liker et bilde. Eller. Nei, det går ikke an det. Nei, jeg tror det sikkert mulig, men Det går ikke an for å bruke mobilen hvis det dukker opp sånne ting hele tiden. Selv om alle vil ha en bit av 25-åringen, passer han på å alltid ha tid til å lage ny musikk. Jeg tror det kan bli noe. Her en smakebit på det som kan bli årets sommerhit fra Kygo. Og vår nye superstjerne håper å gi ut sitt andre album I løpet av året. Jeg mer enn nok for et album. Så det egentlig bare for min del å finne ut hva jeg har lyst til å ha med.